Ok, Stian, den her goes out to you. Jeg kunne egentlig ha sagt, this one goes out to you. Here it goes. Torbjørnsen, det deg. Dette her, det en sang fra Iversen. Det meg. Jeg redd for at dette her skal bli en flopp. Hvordan skal jeg toppe Anders med muskler og tanktopp? Og jeg har hverken gitar eller keyboard på min plass. Så jeg fornøyer meg med å spille på glass. For jeg prøver meg allikevel. Jeg synes det så trist at du alene i kveld. Så Stian, hør på meg. Det noe viktig som jeg vil si deg. Du ikke alene likevel. For du har din beste kompis Jan Erik Fjell. Og Stian, før du begynner å grine, ikke glem at du også alltid har henne inne. Det meg. Nydelig, Stian. Applaus. Applaus.